Han er en av de virkelig store rallykjørerne dette tiåret, med to verdensmesterskap og 30 VRC-seire. Dessuten så snakker han en av de kuleste finsk-engelsken jeg vet om. Se på dette. Ta godt imot nyslått rallypensjonist Markus Grønholm. Hyggelig. Slår han det? Takk. Ja, jubel er bra. Kom igjen. Kom igjen. Sett i pris på deg. Velkommen. Takk. Så hyggelig at du tok deg tid. Ja, nå har jeg tid. Nå har du tid, ja. Kjører du svinefort uansett hvor du skal enda? Nei. Sakte og lugnt. Sakte og lugnt. Ja. Riktig. Ja. Men du har jo en utrolig karriere bak deg, med blant annet to VM-titler. For du nå før nyttår så la du opp med sølv i VM-rally etter løp, bare 5 poeng. Savner du livet som aktiv? Nå, kanskje ibland er det tevlande på noe sätt. Men inte att åka runt och hela programmet med test och PR och allt det saknar inte, men lite kanske det fighting feeling. Etterpå så skal du opp på hytta på Trysil. Mm. Du får ikke sånn sting mens du kjører oppover og klampen i bånd oppover hele veien. Om det er riktigt fint vinterveder, då er det kanskje lite å klia i fingeren. Du har sagt at hvis du ikke kjørte rally, så ville du vært bonde. Ja, jag har varit bonde alltså. Du har varit bonde? Ja, jag har en bondgård fortfarande och jag bor där. Du, hur har du trimmat den skurtreskaren din, eller vad var det? Nej. Jag tippar att du sladdar med den där treskaren din. Inte med treskaren, med traktorn har jag någon gång sladdat. Du har sladdat med traktorn. Riktigt. Markus, rally er jo en typisk, det er jo en risikosport. Mm. Det må man jo si, og dere er jo godt beskyttet og sånn, men hvordan er det når man krasjer i 150 km i timen? Nå er det jo ganske safe, men alltid kan det jo hende noen ting. Altså, ja. Jeg har slått huvudet noen ganger. Bang! Det kanskje merks. Men, ja, men ikke noe farlig. Det jobbes hele tiden med safety og så og så. Ja, men dere blir jo litt forvirret da, det der, og når man ruller nedover ja. Og sånn, så kan det jo være litt vanskelig å vite, ja, både opp og ned. Se litt på dette egentlig. Her får du deg til hvert øyeblikk her en real snurr. Se der. Opps. Ja. Oi, der ja. Oi. Oi, oi, oi. Og du får, etter hvert så får du hjelp til å snu bilen, men du har et problem nå, og det er kjøreretningen. Jeg kommer i hånd. Which way? Tonne, mä luon. Hei, se, ette me oja. Which way? Tonne, oi. Polismannen ja orinsmannen, han stod bara... Han visste ingenting. Ja, men ender opp med å kjøre riktig vei, eller? Ja. Ble det riktig vei til slutt? Det ble riktig. Har du vært med på å kjøre feil vei? Nej, det har jeg ikke. Det kan bli farligt. Det vil jeg jo tro, ja. Altså. Du har jo fått deg en del smeller, og vi kan jo se på en til, for det var noe litt rart som skjedde. Se på dette her. Mm. Her står etter hvert, så ruller du, som vanlig. Ja. Og her står du altså opp ned, og da synes du det er en god idé å ta deg sikkerhetsbeltet. Jo. Og da skjer jo dette. Det var det här jag menade. Efter den där smällen så hade jag ont i nacken och var ganska virrig. Du var det? Ja. Så det var du själv som påförde? Det var jag själv som gjorde det, ja. Det är ju då typiskt. Du är ju ganska ofta kissig på bilen, och inte bara du. Det är bilen får ofta genomgå när dere rallychaufförer gör det dåligt. När du körde för Peugeot så hörtes det ut sånt som detta. I can't care anymore because I have no clutch. So maybe it's finished. Huh? And no guess? No power steering. And we have 2 long stages to go. I'm fed up with this car. No clutch, no power steering. Det høres ut som den berømte katta i sekken og kjører rundt på den her. Ja, jeg kan berette at de var ikke så nøyde på Peugeot efter det. Det kom noen fax hjem. Ja, det är riktigt. Att nu tyst. Shut the fuck up. Ja, precis. Att vara tyst nu.
Men du legger jo ikke fingeren imellom. Du kjent for å være en sjåfør som sier hva du mener, og bra det. Etter en litt våt og vanskelig etappe i Tyskland, var det vel, så uttalte du «I had the hardest tires, and oh, it was like driving with shit in the trousers all the time». Ja. Har du erfaring med å kjøre med bæsj i trusa? Nei, men du vet når man er... Skitkänsla, så det är intro. Du satt liksom sån och kört det hela tiden. Ja, du vet känslan säkert, vad jag menar. Ja då, jag har varit borta i den alltså. Men du och din kartläser Timo, det är utan det har ju kört ju samman i hur många år har det har? Ja, sedan 1995. Ja. Men också före det några år så. Ja. Hur då blir förhållandet när man liksom jobbar så tätt samman? Blir det liksom man-kone förhåll eller är det? Ja. Ja. Mer var jag tillsammans med honom, men att förhållandet var nog inte som en man och kona. Nej, det... men mycket, mycket faktiskt tillsammans, i samma bil. Ja, det skjønner jag. Men han har ju fått sig ett par smeller han också, när dere har dundrat ut omkring. Han fick väldigt ryggsmärtor under rally Finland. Ja. Se på detta. Kommer din besk... Only problem is Timo's back some many times on the stages. Vad säger Timo till att du driver och efterligner de där stöden hans när han sitter och brukket rygg närmast? Jag frågar säkert 10 gånger att ska jag stanna? Han visar bara nej, åk vidare. Han kunde ju inte läsa noter och ingenting, så jag han satt tyst. Men under rally Tyrkia i 2005 så pådro han seg jo en ganske, ja, hva skal vi si, en spesiell skade, Timo. Og du ga en ganske tydelig forklaring av hva som hadde skjedd. Bare se på dette. Ahdas, please. Oh, what? We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Jag skjønner att Timo har ju offret en del han også for å sitte på med deg, altså. Han har offret mycket, ja. Han har offret veldig mye med en diger stein opp the asshole, det er klart. Jesus Christ. Jeg forstod ikke hva som hände. Egentligen var det en metallstång eller noe som kom upp i... Og inn i Timo, liksom? Ja, men det kom inte så långt. Men att det var nära. Det skulle kunna gå dåligt. Blev han sittende veldig stille? Han ble ganske stille. Han satt länge still. Ja, bra, det hadde vært pes hvis han hadde begynt å lure på, kan vi gjøre det der igjen, Markus? Å... Det kunne jo blitt litt vanskelig. Markus, du har jo da, som sagt, vokst opp på en bondegård, har en bondegård, og vi lurer litt på hvordan det står til med gamle kunster. Ai, ai, ai. Er du med på en liten kumelkingskonkurranse? Ok, jeg forsøker. Du forsøker? Bli med bort hit. Oi! Det vi da har her, du kan bare slå deg ned. Dette er da en... Jeg må nå si at jeg har noe djur aldri haft, så det kan bli svårt det her. Du har... Nei, jeg har heller aldri det. Jeg ba egentlig Henrik om å få tak i en ku. Dette var det nærmeste han kom. Okay. Det vi skal gjøre da, vi skal ha 20 sekunder, og så er det bare å melke på, og så heller vi det oppi der, og så ser vi hvem som vinner etterpå. Ok. Når börjar vi? Jeg har aldri gjort dette før, men det er jo... Ja, det... Lignende bevegelser har vi jo vært borte i, så det skal vi få til. Når får vi börja? Klar, ferdig, gå! Det er bare bra her, er det ikke det? Fy faen, det er slitsomt! Du vinner jo helt overlegent. Nei, du... Ja, vi får se. Ja, det blev ganska jämnt. Fan, du vann. Jag vann. Ja, jag tog den. Den ska du... Jag tänkte tork. Du tänkte torka där? Oj. Jag tänkte nämligen som tack för att du kom idag. Tack. Så må du inte torka där med premien. Men du kan du godt ta mig i hånda, så blir jag lika grisig som dig. Så skal du få en t-skjorte. Det er et bilde av deg, for at du ikke skal glemme at du har vært her, og med teksten «Up the», og så kan du egentlig bare legge inn hvilket banneord du vil, av Timo, okay. Som du kan ha på deg, så du husker at du har vært her. Tusen takk for at du kom, Markus Grønvold. Takk.